Da skal vi gå rett over på NTNU, for alle energiprosjekter de medfører jo kontroverser når de skal skaleres opp. Vindkraft hadde få kontroverser for i 2010, da man signerte de grønne sertifikatene, men det har de fått nå. Og så er det jo sånn her i landet at veldig mange nordmenn, vi er jo så himla glad i naturen, vi elsker jo naturen. Og når dette temaet, når dette da skal skaleres opp, så kommer man i den situasjonen man er i nå. Du kan bare komme opp, du Johanne Hustad fra NTNU. Du er jo der direktør i NTNU Energi og Institutt for energi og prosessteknikk. Nå er det jo sånn at vindturbiner til lands har blitt lønnsomme, som Lars-Henrik snakket om, uten subsidier, og det foreligger mange planer. Så hvordan skal man da i dette landet balansere behovet for å på en måte produsere mer kraft med vårt inderlige ønske om å bevare natur? Vær så god. Ja, det er et komplisert spørsmål, men jeg vil i hvert fall starte med å si at selvsagt så er vindkraft en del av klimaløsningen. Og for oss så er det helt opplagt at det er slik. Og vi må sørge for at det beste ikke må bli det godes fiende. Det handler riktig nok, som jeg har blitt sagt her, om komplekse sammenhenger. Vi skal ta hensyn til klima, vi skal ta hensyn til natur og miljø, arbeidsplasser er viktig her, og økonomi er viktig. Og ikke minst så handler det om dialog. Videre i forskning på energiområdet for å gjøre teknologi og prosesser mer lønnsomt. Den kunnskapen skal tas i bruk i samfunnet. Industrien som tar i bruk ny kunnskap og ny teknologi, og som bygger ut nye løsninger, må håndtere konsesjonsprosessen, inkludert natur- og miljøkonsekvenser og lokaldemokrati. Det skal gå hånd i hånd i en dialogprosess, en konstruktiv dialog, i beste fall. Bakgrunnen for hele problemstillingen er jo selvfølgelig klimatrusselen. Og senest i den sammenheng, Parisavtalen fra 2015. Også senest denne uka her, Natur- og miljøpanelets rapport. Dette setter rammen for hva vi kan gjøre, og det kan virke motsetningsfullt. Selv om det overordnet handler om å ta vare på kloden vår. Det viktigste momentet i natur- og miljøpanelet, slik jeg har forstått det, det er endringen i bruk og utnyttelse av landareal. Og det er ikke alltid sånn at det er energi det da er snakk om, faktisk. Men det er sånn at ulike energikilder har ulik påvirkning, som vi vet, på både klima, natur, miljø. Og noen energiformer, som de fornybare, de må høstes distribuert. Altså sol, vind og biomasse er distribuerte kilder. Det betyr at de krever landareal eller sjøareal for å kunne høstes. Og sol kan selvfølgelig integreres mer i bygninger som er vanskelig med vind og som er vanskelig med biomasse i stor skala. Så har vi de fossile ressursene, de er mye mer konsentrerte. Altså olje, gass, kull er konsentrerte energikilder som kan høstes mye mer konsentrert. Så hvordan håndterer vi da de komplekse sammenhengene og problemene som får ivareta både biologisk mangfold, natur og miljø? Klima og andre samfunnsoppgaver for øvrig. Så kanskje skal vi tenke i en sånn bærekraftig retning. Det begynner jo mange å gjøre. FN har kommet opp med sine 17 bærekraftsmål. Det som er litt av utfordringen på noen av de bærekraftsmålene til FN, det er at det ikke er lett å konkretisere det. Hverken for samfunnet eller for bedrifter. Men vi jobber alle for å forbedre våre systemer innenfor energi også, hvor flere av de bærekraftsmålene er veldig aktuelle. Selve begrepet bærekraft ble første gang nedskrevet i 1713, altså for 300 år siden.
Det var i Tyskland, og det var konflikten mellom gruvevirksomhet og skog. Man utnyttet biomassen og skogen til å utvinne metaller. Og da var det kanskje litt enklere, for det var lettere å se de sammenhengene enn sånn som det i dag. Uansett så har energi vært knyttet og vært viktig og knyttet til økt velstand, også når det gjelder befolkningsøkning. Så spørsmålet, hvilken energimix skal vi ha når vi skal snakke om klimaspørsmål i fremtiden? Jeg kan bare huske 40 år tilbake i tid, når jeg skrev min egen diplom, faktisk på NTH, så var det samme problemstillingen. Da handlet det faktisk i vannkraft Norge, så var det utredninger om skulle vi satse videre på atomkraft, eller skulle vi satse på kullkraft. Så det har endret seg enormt egentlig siden den gangen, for å si det sånn. På 50-60-tallet så handlet det om å bygge landet. Ikke sant? Og vannkraft var da en av de store innsatsfaktoren for å bygge landet. I dag så gjøres det vilkårsrevisjoner for mange av de anleggene, hvor både natur og miljø og biologi, altså fisk, settes større verdi på. Den gangen så var nok beslutningsprosessen enda mer toppstyrt enn det er i dag. Det var veldig tydelig, ref Alta-aksjonen. Men så kan man spørre seg hvorfor oppstår også de store kontroversene i dag. Noen spørsmål fikk vi jo selvfølgelig rundt innledningen til Lars her. Altså, vi elsker jo naturen, ikke sant? Vi er glad i å gå i naturen, bruke naturen og så videre. Men påvirkning på natur, miljø og biologi kan i dag i større grad dokumenteres og forutsies enn tidligere. Fordi at vi har sterke fagmiljø på det. Det som ikke kan forutsies, det er det folkelige engasjementet og kanskje opplevelsen av demokratiske, ikke-demokratiske prosesser før beslutningen tas. Vi mangler ikke kunnskap, men hva skal hensyn tas og vektlegges i beslutningsprosessen? Skal det være i et nasjonalt, skal det være i europeisk, eller skal det være i et globalt perspektiv? Og hvordan vektlegger man de ulike perspektivene? Vi som forsker på energi, de jobber hele tiden med å forbedre energiteknologien. Vi prøver å gjøre den mer lønnsomt, mer miljøvennlig, og leter hele tiden etter nye og bedre løsninger. Det er jobben vår. NTNU, SINTEF og Institutt for energiteknikk, vi har forsket på landbasert vindkraft i mange år. Teoretisk, i laboratoriet i vindtunneller, og ute i felten. Vi hadde til og med et eget selskap ute på Valsneset, Viva AS, hvor vi forsket på vindkraft i stor skala. Og vi har laget mange bedrifter rundt vindkraft som skal håndtere ulike spørsmål, som beregning av konstruksjoner, og så videre og så videre. Hvordan skal man optimalisere? Og så er det jo litt sånn som også bevist. Det er klart at med mer kunnskap så kan du bygge større turbiner, og større turbiner gir bedre økonomi. Og de er mye mer kostnadseffektive. Samtidig så vil sånne større turbiner skape større kontroverser, som vi har sett nå i Trøndelag, og ha større påvirkning på natur og miljø. Beslutninger som tas i konsesjonsprosesser må etter mitt syn respekteres. Men de er ofte gitt på et bestemt grunnlag. Og det kan ta flere år mellom konsesjon gitt og teknologi utbygges. Og hva skjer i mellomtiden er jo da interessant og viktig å se på. Så diskuterer vi og vil komme opp med oss litt senere i dag til her med vindkraft til havs. Og der er vi i en veldig tidlig fase. Og Jon Olav på SINTEF vil komme sterkere inn på det.
Og så kan man tenke seg at det enkelt, vi får turbinene ut og vi ser dem ikke og alt det her med flytende vindkraft og sånn. Men det finnes også et miljø i havet. Og jeg kan bare nevne marin akustikk, altså lyd, lydbølger og fisk, ikke sant? Som en mulig sak. Natur i miljøet er også der veldig viktig. Men den store fordelen vi har der nå, hvis vi aksjonerer riktig, eller håndterer det riktig, det er det at vi kan i forkant, for vi har ingen stor utbygging til sjøs, vi kan i forkant utrede de problemstillingene rundt natur, miljø og fiskeressurser. Vi mangler ikke kunnskap om vindkraft på land. Så offshore er det større muligheter også for å jobbe med forskning, og på den måten også da sørge for at de problemstillingene som knyttes opp, de er utredet og forsket på forhånd. Så kan man jo si, er det et paradoks at vi har de konfliktene i Norge? Nei, kanskje ikke. Men kanskje det også. Husk på, vi er det landet i Europa som har størst areal per innbygger. Vi har 21 ganger mer areal per innbygger i Norge enn i Nederland. Og lille Danmark, hva har de gjort? De har bygd ut vindkraft. De har til og med gjort business ut av det. Uten å ha de store kontroversene. Og hva med sjøarealet? Det har vi jo masse av. Vi er kanskje det landet i verden som har mest sjøareal per person. Skulle vi ikke da kunne greie å håndtere det uten å skape de store kontroversene eller konfliktene? Eller vil vi komme til å oppleve det samme også når vi begynner å snakke om vindkraft til sjøs? Ja, vi har vindressursen, vi har et globalt ansvar, og vi har store muligheter til å håndtere det. Men da er vi nødt til å ta posisjoner fremover. Så jeg vil bare avslutte med det jeg begynte med. Vi jobber hele tiden med å forbedre teknologi. Vi har fagmiljøer som ser på samspill mellom teknologi, natur, miljø og samfunn. Vi har miljøer som kan håndtere dette på en veldig profesjonell måte. Utifra den kunnskapen vi genererer, så kan vi gi råd til politikere, til virkemiddelapparat og til myndigheter. Vi vil faktisk komme med en oppsummering av vind versus vann og vindkraft på land til havs under Arendalsuka i august i år. Så til slutt så vil jeg bare si, selvsagt er vindkraft en del av klimaløsningen. Det er helt opplagt, og vi må ta i bruk vindkraften. Og vi må ikke la det beste bli det godes fiende. Takk. Takk. Alle tider oss.